denne type bedrifter som ser nye muligheter I å løse de store samfunnsutfordringene I verden, da trenger vi mer av. For Norge må levere den type løsninger I markedet. Og Zaptec en bedrift som veldig stolt over at vi har fulgt hele veien, fordi vi har sett potensialet I de hele veiene fra Innovasjon Norges side, og flere av de andre forskningsrådene og andre har også vært med og fulgt de opp.